Når insentiver ikke har virkning, bør det gjøres enda strengere. Vi ser i dag at flere ungdommer ikke bryr seg om bøter ved korona. Derfor er det heller ikke noen færre fester. Enda det kan ha store konsekvenser for samfunnet. Dette kan være sammenlignbart med straffen for voldtekt. Dersom den hadde vært streng nok, hadde ikke voldtektsforbudet gjort ugjerning igjen. Men dessverre er det ekstremt mange voldtekter i USA og i Europa. I Saudi-Arabia har straffen blitt så streng at det er lite kriminalitet. Vi må vurdere straffenivået i Norge. Ellers vil det ha store konsekvenser for befolkningens trygghet. Spesielt der insentivet ikke har virkning på forbryteren.